Gammel, nei, vær så snill. Omtrent på alderen våre. Å nei, du er ikke. Han sa jo sånn omtrent, ikke sant? Det går et rykte om en yngre pike. Er de frekk bevå? Jeg? Bevå. En yngre pike. Tilstå! Et uheld! Ja, veldig! Din rakker, din forpurer, din skurr, din rakker. Og for en mannfolk, for en frekkas, mannen av klasse, med hennes røde krønner. Din skurr! Slik skred han frem, som din slave til jordens kvinne. Ja, elsker! Slik skal han frem en gave til jordens kvinne. Hvem kan motstå slik en barn Johan? Jeg var genert som ung. Nå tar jeg igjen det tappte og mitt tidsfordrivet livlig dame. Hun nei, ikke som en val og ikke så stor som selve ekvator, men løven og deg. For magre, flate kvinner, nei og nei. Nei, for de magre er kun til bry, kjefter og maser hele dagen. Alltid klaging og jammer. For eksempel min kone. Hun har en kone, men følger kroppen hun gjør. Og uten skam sprir han pesten sin her i vårt liv. Vår herre la det i straffbleming. Han er ute og sykkens mann. Og grunn av det tilstille. Mine herrer tilstille. Gå her med Mohan, gå herfra! Og sils god natt til gislete mennesker. Da var leien betalt.